Audi. Skal du kjøre bil, kjør nå Audi. Jeg likte den bilen her. Den var liten og rask, akkurat som jeg. Den bilen her, den var skapt for lange turer langs fylkesveien. Det var både full og koffert med utstyr, shades on, og gi vi bikkja en bak. Så var jeg en fri mann. Jeg tok han helt ut. Jeg var untouchable. Vinduet halvveis nede, men ferdig sig I munnvika. Jeg spølte bort penger på diesel som en full sjømann. Jeg ga meg direkte fall. På den tiden der så brukte jeg si at livet kort. Så spiste særen først. Nei, det var typisk med. Og det var luksus. Men dette jo luksus. Ja, og akkurat det var det. Og jeg var enda verre I byen. Jeg eide bygaten. Det eneste snuten som var baklysene mine. Jeg gjorde akkurat som jeg ville. Toffa meg som faen, vet du. Flott, okay, boys. Her kommer jeg. For en fyr. De sier man blir mildere etter hvert som årene går. Og ikke vi. Vi bestemte oss å bli campere. Vi styrte campingplasser med jernhånd. Vi tar ikke kroner for overnatte. Ikke litt engang. Vi var Nord-Norge rundt to ganger. Og vi fjertet rundt med et defekt baklys på vogna. Brydde vi oss. Glem det. På fergen så hadde vi en regel. Først inn, først ut. Alt av camping, de hendiste oss bort fra området. Etter det så campet vi som to hippier på 70-tallet. Vi spiste is og drakk kaffe som det ikke var noen morgendag. Sitte oppe til 01:15 på natta. Ja, du kunne jo prøve å stoppe oss. Jeg bruker å si at skal du kjøre bil, så kjør nå Audi. Jeg likte den bilen. Den var liten og rask, akkurat som jeg. Men det klart, det var I annen tid, og ingenting var det evig. Jeg likte den bilen her.